Da skal vi fortsette å lese Guds ord sammen og be til han over det, at han må gi oss i alle fall noe av det som står der. Ja, kjære Herre Jesus, vi takker deg for ordet ditt. Takk for at du er den samme i dag som du alltid har vært og alltid vil komme til å forbli. Og du ser nåde til oss også denne timen, Jesus, at du kunne dele noe av ditt med oss. Og vi kan få ta det til oss som du allerede har bedt om her. Tro deg, fordi du er uten svik i din munn, som ditt ord sier. Takk for ordet ditt. Amen. Det står i Amos, profeten, og i det 8. kapitlet der. Jeg leser fra vers 1 i Jesu navn. Så lot Herren meg se dette synet. Det sto en korg med moden frukt der. Og han sa, «Hva ser du, Amos?» Jeg svarte, «En korg med moden frukt.» Da sa Herren til meg, «Enden er kommet for mitt folk Israel. Jeg vil ikke lenger bære over med dett synd. Palassets sanger skal bli til klageskrik på den dagen, sier Herren. Der ligger lik i mengde, overalt kastes de til side i stillhet. Hør dette, dere som tråkker på den fattige og gjør ende på de sattmodige i landet. Dere sier, nå er nymånedagen slutt, så vi kan selge korn. På sabbaten, så vi kan åpne kornbodene, og gjøre efan liten og sekelen stor, og forfalske vekten. Og kjøpe de hjelpeløse for penger, og den fattige for et par sko, og selge lettkorn. Herren har sverget ved Jakobs stolthet. Jeg skal aldri glemme alt det de har gjort. Må ikke jorden skjelve av den grunn, og må de ikke sørge alle de som bor på den? Må ikke hele jorden heve seg som Nilen, stige og falle som elvene i Egypt? Det skal skje på den dag, sier Herren, at jeg vil la solen gå ned om middagen og gjøre det mørkt på jorden ved høylys dag. Jeg skal omskifte de høytidene dere har til sorg og til alle deres sanger til klage. Jeg vil legge sekk om alle hofter og la hvert hode bli skallet. Jeg vil gjøre det slik som når en sørger over sin eneste sønn. Jeg vil la enden bli som en ulykkens dag. Amen. Det var Herrens ord. Syndens frukt, syndens lønn. Et meget, meget alvorlig budskap, det kan vi trygt si. Og være skjønt enige om, vi som nettopp hørte det nå, ikke sant? Og når jeg hører eller leser slike ord i skriften, så må jeg forbanne min synd, altså. Og at jeg skal være så gjennomsyret av den, og at jeg skal være så uendelig svak overfor den, når jeg nå ser hvordan min Herre og Gud ser på synd i et menneske, i et folk. Altså, hvor alvorlig dette er, altså. Det som Josua sa til folket når de skulle gå inn i det lovede land, og nærmest banna på at de skulle holde Guds lov og gjøre alt det som Gud ba dem, så sier Josua, han kommer ikke til å være over med dere. Han sier like ut til dem, dere kommer ikke til å makte å gjøre dette. Men folket sto på sitt, og det er jo alvorlig det er å ha med Gud å gjøre, det aner vi bare noen sånne små snebav. Men det kommer jo noe til uttrykk i sånne ord som dette da. Hør hvordan profeten Jeremia hadde det der han befant seg mellom den hellige Gud og et fallet folk som fulgte sine egne veier. I Jeremia 20, vers 8, leser vi dette. For så ofte jeg taler, må jeg skrike. Jeg må rope om vold og ødeleggelse, for Herrens ord er blitt meg til hån og til spott hele dagen. Herrens ord er blitt meg til hån og til spott. Det vil altså si at det var Herrens ord som var gjenstand for deres spott. Og profeten kjente konsekvensen av deres synd, hva som ville komme over dem, men de brydde seg ikke. De ville ikke høre på det, men som nevnt, bare spotta det. Akkurat som Lot svigersønner da han uttalte Guds dom over Sodoma og Gomorra, så står det i 1. Mosebok 19:14 et underlig ord. Da gikk Lot ut og talte til sine svigersønner, de som skulle ha døtrene hans. Han sa, stå opp og dra bort fra dette stedet, for Herren vil nå ødelegge byen. Så står dette,
men svigersønnene tenkte at han drev jøn. At han drev jøn. Og det ble deres undergang, at de trodde det. Tror du Noah ble spottet der han bygde arken inne på land? Har de blitt og blir de fortsatt spottet, de som tror på den korsfestede oppstandende frelser alene? Og jeg har spottet midt i menigheten. Og hør profetien som folk i den siste tid. På dette området i 2. Peter 3, og vers 3-4 kan vi lese. Dette skal dere først og fremst vite, at i de siste dager skal det komme spottere med spott, som farer frem etter sine egne lyster og sier, hvor er det blitt av løftet om hans gjenkomst? For fra den tid fedrene sovnet inn, forblir alt slik det har vært fra skapningens begynnelse. Spotter Herrens ord. Jeg opplevde det helt konkret med en dame bort i Kragere for mange år siden. Så sier hun nettopp dette, vet du. Så sier jeg, det står i Bibelen, sier jeg. Så leste jeg det opp for henne. Hun ble ganske stum. Det var på en måte en oppfyllelse av det som Peter sier her. Og som en kristen så må du bære noe av denne samme forsmedelsen som profeten klager over, altså. Det har du sikkert erfart. Men som David forkynner i sin salme 22-23, jeg vil kunngjøre ditt navn for mine brødre, midt i menigheten vil jeg lovprise deg. Og i salme 145, det 7. verset der, minneord om din store godhet skal de la strømme ut. Og så står det, de skal synge med fryd om din rettferdighet. Om din rettferdighet, merk deg det. Det er hva de skal synge, og det med fryd om, altså. Om hans rettferdighet. I Romerne 5:19 så vitner apostelen om denne rettferdighet. Og det var jo så vidt inne på her i går. For liksom de mange kom til å stå som syndere ved det ene menneskes ulydighet, altså Adams fall, dette da, så skal også de mange stå som rettferdige ved den enes lydighet. Hørte du det? Det var ikke din lydighet. Den kunne aldri bli så fullkommen at den kunne forstå for Gud. Det måtte komme av sin annen inn og være lydig for Gud. Lydig inn til korsets død, som det står. Og ved denne enes lydighet skal du stå rettferdig for Gud, står det her. Og altså da, ikke ved noen annen lydighet. Rettferdig for Gud ved Jesu lydighet. Er ikke det et budskap å synge med fryd om for den som ser bare synd i seg? Det er nettopp de som synger med fryd om dette. De som forferdes over hans ord, som det heter i Jesaja. Men den jeg vil se til, sier han, det er den elendige og den som har en sønderbrutt ånd og er forferdet over mitt ord. Ja, forferdes du ikke over det ord som vi leser fra profeten Amos her? Det skulle vel ikke være meg, spurte disiplene, når Jesus talte om den som skulle forråde ham. Så kjente de seg selv såpass i alle fall at de sier, det skulle vel ikke være meg? Herre Jesus, det er vel ikke jeg som er kommet i denne situasjonen som jeg leser om her. Det skulle vel ikke være sånn med meg? Kjenner du litt om det? Jeg har mitt eneste håp i ham. Og når jeg ser på meg selv, så må jeg si, det skulle vel ikke være meg. Jeg er jo stand til hva som helst. Så lot Herren meg se dette synet. Det sto en korv med moden frukt der, og han sa, hva ser du, Amos? Jeg svarte, en korv med moden frukt. Da sa Herren til meg, enden er kommet for mitt folk Israel. Jeg vil ikke lenger bære over med dette synd. Synden var blitt moden. En korg med moden frukt, står det. Du kan vel si det slik at synden er jo der hele tiden, men holdes i sjakk ved lover, ved dannelse, ved hva som er akseptabelt i det samfunnet du lever i og lignende. Men når du går mot modning, altså, tenk bare på hvilken som helst frukt. Den modne frukten er der helt fra blomsten besløves
men det sker en utvikling inn til moden frukt. Hva det da som sker om den bare får fortsette? Jo, det sker en total forrottnelse. Så som en synd, som apostelen Jakob vitner om det Jakob 1. Men en vær som blir fristet dras og lukkes av sin egen lyst. Når så lysten har unnfanget, føder en synd. Men når synden er fullmoden, føder en død. Det står om det første mennesket som falt, at hun hørte jo Satans røst komme, ikke sant, med disse forlokkelsene. Og så står det at da så hun på frukten. Ser du det? Utviklingen altså. Og så så hun at den var god. Og etta, og så åt hun. Så førte det død. Og så fortsetter han med noe meget viktig apostel i det han skriver like på dette her, altså Jakobs brev. Far ikke vil, mine kjære brødre, all god gave, all fullkommen gave kommer ovenfra, fra lysenes far. Hos ham er ingen forandring eller skiftende skygge. Altså, da vil jeg spørre deg som sitter her nå, hvorfor skal du forvente deg god og fullkommen gave? Jo, du leste det nettopp ovenfra. Det skal du forvente deg av Gud, altså. Fra ham, lysenes far, som han kalles ved dette tilfellet. Ikke fra deg. Nei, så Paulus forkynner nok ikke helt uten sorg i scenen i Romerne 7:18. For jeg vet at i meg, det er mitt kjød, bor intet godt. For viljen har jeg, men å gjøre det gode makter jeg ikke. Altså, du kan ha en så god vilje du bare vil, og tenker at ja, Gud syns da om denne gode viljen. Nei, Gud er ikke fornøyd før du har gjort det som kreves. Det er å ha med loven å gjøre. Han tar ikke den gode vilje handlingen sted, altså. Men gjør det, står det, så skal du leve. Og gjør du det ikke, ja, så skal du dø. Paulus hadde denne gode viljen. Men så var han fortvilet over en ting da. Jeg makter ikke å gjøre det. Jeg makter ikke å handle i samsvar med det, altså. Hør nå det. Det er avgjørende, nemlig. Det skiller det ekte fra det falske. Det skiller sannhet ifra løgn, lys ifra mørke, det som fører til himmel og salighet fra det som fører i en evig fortapelse, altså. Så viktig er det. Det gode, det fullkomne var ikke i ham. Det var i Kristus. Derfor så ventet han seg det også kun derfra. Det er i Kristus det jeg skal stå for Gud ved, altså. Når jeg ser på meg selv, så må jeg nettopp forferdes, for jeg ser det jo i lys av den hellige, ikke sant? I dag så går de jo rundt i den kristne menighet og synger om hvor verdifulle de er. Altså, ut fra seg selv. Du vet vel om at du er verdifull. Det er ikke mulig for en som har vandret i Guds lys over det gamle mennesket å finne noe verdifullt der. Det er ikke mulig. Alt brister, alt faller igjennom. Det vil altså si å finne noe som består for Gud. Klart det kan bestå for mennesker, og det skal vi takke Gud for. At det enda finnes godhet iblant oss, av den sorten. Ellers vil det jo være et helvete på jord, i bokstavlig forstand. Men du finner ikke noe som består for Gud. Men at den er elsket av Gud, tross alt, utover alt hva vi kan forestille oss, det er mulig for et menneske. Det er altså mulig for et menneske å komme til den erkjennelse, den tro, at til tross for at jeg er slik som jeg er, så er jeg elsket av Gud, utover alt hva jeg kan forestille meg. Og her er grunnlaget for samfunnet, altså det fortrolige samfunn med Gud. Her er grunnlaget for det. Her møter du ham. Her møter han deg. Nå skal jeg si noe som du nok synes lyder rart. Jeg nevnte det jo så vidt her i går også. Da mennesket ble drevet ut av Edens hage, stedet for det fortrolige samfunnet med Gud, altså, da var det hele mennesket som ble drevet ut.
Det var ikke en flis igjen der altså som kunne forbli innenfor porten til samfunnet med Gud. Det vil altså si at alt var ødelagt, alt ble drevet ut, porten ble stengt igjen bak alt som heter menneske. Det var ikke noe igjen som altså var verdifullt for Gud. Og da sier det seg selv, hvis den erkjennelse går opp for deg, så sier det seg selv at ja, men da må jo alt bli nytt for at jeg skal komme inn igjen. Det må altså skje ved noe helt nytt. Gud har ikke frelst oss fordi vi var verdifulle eller innehadde noe verdifullt, men fordi han er stor i sin nåde og barmhjertighet. Og det er nettopp det som åpenbarer Guds nåde og barmhjertighet. Det er det at han tar seg av det som ikke fortjener å bli tatt seg av. Han tar seg av det som er ødelagt. Og så skaper han noe helt nytt av det. Føder noe helt nytt. Oppreiser denne skapningen igjen, setter det i himmelen. Uforskyldt av nåde, altså. Uten noe fortjeneste i det menneske som en dag sitter der i himmelen. Det synger kun om han som sitter på tronen og lammet. Det kan du lese om i åpenbaringsboka. Du kjøpte oss til Gud med ditt blod. Ja. Og det gjelder her og nå, kjære venner. Det gjelder nå, og det er på grunn av blodet at du skal få høre Herren til. Han har utøst sitt blod for deg. Han har tatt bort dine synder. Han har lagt dem på lammet, og så har han naglet dem til korsets tre. Du er altså frelst ved et offer. Og det er slett ikke noe av det du har offer, altså. Men det er Guds offer. Det er fullkomment. Han tok all verdens synd. Det er fint at man søker å bygge opp en menneskes selvrespekt og selvfølelse. Men det hører altså psykologiens være til. Det er psykologiens domene det. Å gjøre det. Og det gjelder det rent menneskelige plan. Gud sendte oss altså ikke for å berge menneskers selvrespekt og selvfølelse. Han sendte oss ut for å berge sjelen, som er fortapt på grunn av den iboende synd. Lik det ikke, men det er også Guds ord. Men når synden er fullmoden, føder en død, hørte vi. Guds ord bruker visse tegn på når denne forferdelige frukt er moden til død. Jeg skal bare lese noen. Først fra Jesaja 3:9. Uttrykket i ansiktene deres vitner mot dem. Om sin synd taler de åpent, som folk i Sodoma, de skjuler den ikke. Ved deres sjeler, for de volder seg selv ulykke. Jeg vet ikke om alle er i stand til å se sånt, men dette her med uttrykk i ansiktet, altså. Ser du det? Ja. Det er altså det indre som stiger fram og viser seg i det ytre. Et tålmodig uttrykk. Et overmodig uttrykk, og så videre. Dette er altså like før dommen rammet Israel. Og her nevnes to ting som vi skal merke oss. Uttrykket i ansiktene. Og at de talte åpent om sin synd. Altså har samfunnet da gått i forråtnelse. Det er altså mulig å tale åpent der om sin synd uten at det behøver å bære noen skam ved det. Hele samfunnet har falt ned på slik nivå at det er mulig. Du behøver ikke lenger å skjule det som er galt og skamfullt, altså. Det er som en av disse kjente, jeg husker ikke hvem av de det var, av disse som har gått foran oss. Han sier at når mørket er blitt mørkt nok, så stiger det fram i lyset. Det trenger ikke være i mørket lenger, altså. Det kan stå fram.
Og så i Esekiel 2, vers 4, «Til barna med de frekke ansikter og hårde hjerter sender jeg deg», sier han til profeten. De frekke ansikter, noe spesielt det. Det indre viser seg altså i det ytre. Når tilstanden slik i et samfunn, da skal vi vite at dommen nær. Så kan du jo gjøre deg dine tanker om det når det gjelder oss i dag. Vi kommet så langt? Jeg har flere ganger nå sagt, hør nå og merk deg og legg merke til og lignende. Hvorfor det? Jo, for jeg ønsker jo hverken for deg eller for meg selv den tilstand, altså dette forhold til Guds ord som vi leser om her. Det som om ordet flyr ifra deg. Hør igjen til slutt. Se, dager kommer, sier Herren, Herren, da jeg sender hunger i landet. Ikke hunger etter brød og ikke tørst etter vann, men etter å høre Herrens ord. Den hungeren skal komme. Men da skal de flakke om fra hav til hav, fra nord til øst. De skal flakke omkring og søke etter Herrens ord, men de skal ikke finne det. Sant? I dag, om du hører hans røst, står et sted, da forherder det ikke ditt hjerte. Det ikke sikkert du finner det i morgen. Alt var fritt, uforskyldt av nåde, himmelens dør var slått vidt opp. Slaktoffere, det kunne se oss der inne. Men de ville ikke det. Noen gikk altså til syndens pøl, som disse vi leser om i teksten her, som hatet høytidsdager. Hvorfor gjorde de det? For da kunne de ikke drive tilbedelse av sin sanne Gud som var mammon. Mens andre gikk altså til egen fromhet og gudfryktighet og rettferdighet og hellighet. Begge gikk bort fra Herren, hver på sin måte. Jesus har for deg åpnet en dør som ingen kan lukke til, sier ordet. La nå for all del ikke det gå deg forbi, kjære venn. Det bare én inngang. Det lammets blod, det dyrebare blod. Men den inngang kan til gjengjeld ikke noe stenge igjen. Det Gud som har åpnet denne inngangen for mennesket. Det ikke noe som kan stenge den igjen. Om du vender ryggen til og går bort, så står ennå porten åpen for deg, men bak din rygg. Det tragisk. Han slår ikke porten igjen for noen, han. Så lenge det heter nådens dag. Men nå vel ikke du blant dem som vender ryggen til å gå bort, men blant dem som kun har sitt håp i Jesus selv. Hvorfor det? Jo, fordi alt annet viser seg å briste. Jeg kan si, jeg har prøvd det, men det holdt ikke. Alt som har med denne personen som står her å gjøre, så må jeg vitne som Paulus. I meg, det vil si mitt kjød, bor intet godt. Du har kommet dit hen, da det bare Jesus igjen. Ikke sant? Ja. Da åpenbarer han seg for deg. Ja, men du skal jo ikke til himmelen på dette her, kjære venn. Du skal til himmelen på det at jeg har gått foran deg. Og banet vei for deg. Like inn i helligdommen. Du verden, hvor salige vi er folk, om vi kunne sitte her i denne stund og virkelig få lov til å tro det. For det troverdige ord, full verdt og mot oss, sier apostelen, at Jesus Kristus kom til verden. Hvorfor det? For å frelse syndere. Det vi har så vanskelig for å få tak i, ikke sant? At det var for syndere. Ja. Og så skal liksom jeg bli så from da, at Gud skal bli fornøyd med det til slutt. Han blir aldri fornøyd med det, tvert imot. Det sender meg altså bort ifra frelsen. Fariseerne gikk jo ikke tapt fordi de var store syndere, altså fordi de gjorde store synder. Men fordi de ville være rettferdige ved sitt eget. Så nådde han ikke fram til dem over den avgrunnen. Han nådde noen av dem også. Paulus var jo selv en av dem. Så fikk knust alt sitt eget.
så fikk han Jesus i stedet. Ingen dårlig handel det der. Nei, det ikke det. Ja, Herre Jesus, vi takker deg igjen for dette plassbytte som det kalles. Ja, at du tok vårt sted for at vi skulle få ditt. Det uendelig stort, ufattelig i grunn. Men du har sagt oss det, og du kan ikke svike, og du bedrar ingen. Derfor skal vi vite det, her og nå, at en dag skal vi få stå der hvor du og være blant dine, også der. Fordi ordet ditt sier det. Så gi oss nåde til å bli ordet, Jesus. Det så mye i dag som har oss bort derifra, hvor vi på følelser og kjenne og oppleve. Og alt dette her som like gjerne kan være ifra ondskapens ånd der i himmelrommet. Men ser du i nåde til oss og før oss inn i ditt ord. Det svikter ikke.